Hallo og velkommen til Netcoms gjennomgang av de nye iPhone. I dag skal vi titte på en av hovedfunksjonene til iPhone 5S, nemlig Touch ID. På de eldre iPhone'ene så kunne man sette en kodelås så ikke alle kunne komme inn for iPhone. Etter man satt opp låsen så bare swiper man her og så skriver man en passord. Det som nytt med iPhone 5S er at man kan skanne opp til 5 fingre. Så for eksempel hvis jeg skanner inn tommeren min så kan jeg bare holde inn over hjemknappen uten å trykke. Så kommer jeg rett inn. Jeg kan også som vanlig skrive passord hvis jeg har lyst til det. Det som enda kulere er at man kan gå inn på App Store og velge en app jeg lyst til. Og i skrevet for å skrive passordet her, så kan jeg bare bruke Touch ID og scanne inn her. Og da lastes den ned. Måten du scanner inn forskjellige fingre er å trykke på innstillinger. Deretter går du inn på generelt. Du scroller deg ned til Touch ID og kode. Dermed skriver du koden din, som er hemmelig. Når du kommer inn da, så er det noe som heter Touch ID. Hvis du trykker på den, så ser du at du kan bruke Touch ID for å låse opp iPhone og for å bruke til App Store. Man kan også se de fingrene man har allerede skannet inn. Hvis jeg har lyst til å legge inn en ny finger, så bare trykker jeg på legg til et fingeravtrykk. Deretter begynner du å skanne fingeren med å holde over hjemmeknappen. Uten trykket så kommer du til å føle en liten vibrering, da betyr det at du skal holde på en annen måte. Det gjør at selv om du ikke holder den rett på, så kommer du til å skjønne at det er samme finger. Sånn. Etter man har gjort det, så må man gjøre enda mer for å være sikker på at man gjør det helt ordentlig, så fingeravtrykket faktisk fungerer. Sånn. Og da det ferdig. Da har du satt opp en ny finger. Så da kan jeg låse meg ut, trykke inn. Deretter bruker tommeren og bare legger den over. Og så kommer jeg inn. Det er sikkerhetsbelagt, så hvis jeg for eksempel tar en finger som jeg ikke har skannet inn, så kommer jeg ikke til å komme inn. Og så prøver jeg igjen. Hvis jeg prøver 5 ganger, så kommer jeg til å måtte skrive inn passordet mitt.